Og så får vi ikke, vi får ikke det målet, og så får de et gratis mål. Og da, det litt sånn det for tiden. Men vi, ja. Ja, det vanskelig, vanskelig å oppsummere, egentlig. Det tungt, rett og slett? Ja, veldig. Det på en måte vanskelig å fortsette å si at vi fortjener mer før at vi gjør det, men det, man kan på en måte bare ikke si det etter hver kamp, når man tar på kamper. Da må man faktisk gjøre noe og snu det selv. Ja. Stemningen i garderoben da? Nei, alle. Det de oppsummerer fint. Det jo, det tungt, men vi en bra gruppe, og vi vet hva, altså, vi vet det bra nok det vi holder på med, men vi får bare ikke, hva heter det, utdeling. Men ja, det vi inne i en tung periode. Det ikke noe å si på det. Altså. Men vi vet jo at potensialet der, og det nye oppgaver som venter, og det fullt mulig å jobbe seg ut av dette. Ja, vi har ikke gitt opp. Vi har på en måte vært her før, i hvert fall noen av oss som har vært i Asker lenge. Men vi må klare å snu det. Vi kan på en måte ikke bare si at potensialet ligger der, eller at vi fortjener mer. Vi må bare snu det. Og det er ingen som kommer til å gi oss en seier. Vi må bare få den, altså. Vi må bare ta den. Så er du kaptein oppe i det hele også. Du er jo på en måte en av lederskikkelsene i laget. Føler du noe ekstra press på den rollen også, eller? Ja, jeg legger ikke noe mer ekstra press på meg selv. Jeg prøver bare å gjøre det jeg kan for å hjelpe laget. Om det er å si noe ut på banen, om det er å si noe i garden, så prøver jeg å gjøre det. Men vi jo en gjeng av 20-22 stykk som skal snu det. Det ikke bare én, det ikke bare Sindre som skårer mål, det ikke bare midtbanespillere, det ikke bare keeper, det liksom alle mann. Så det ingen som kommer til å snu det alene, det kan jeg si. Men fullt mulig å, som sagt, komme seg på vinnersporen allerede til helgen, borte mot Levanger. Vi ser at vi skaper jo ting, og det er bare stang ut også. Ja, men vi kan på en måte, som sagt, ikke bare si det og si det. Vi må gjøre noe med det. Akkurat nå så er det tungt å tenke på neste kamp etter kampen i dag, men ja, vi kommer til å reise oss opp. Vi har gjort det før. Jeg har blitt slått før, slått ned. Vi kommer oss opp. Og det er bare å fortsette å krige. Altså. Ja, men kom ned i dusjen, Aaron, og så får vi se fremover etter hvert. Takk for det.